Hei, jeg heter Magnus Nord og førstelektor i IKT og læring på Høgskolen i Østfold. I denne videoen skal jeg fortelle deg en liten suksesshistorie i forhold til universell utforming og bruk av teknologi. Det hele starter høsten 2020, da får jeg en toårsstilling på Universitetet i Bergen. Jeg skal jobbe med universitetspedagogikk. Men jeg må jo innrømme at det var en veldig stor overgang for meg å komme fra Lille Høgskolen i Østfold til Store Universitetet i Bergen. Og den største forskjellen for meg, det var at veldig mange snakket engelsk. Og at veldig mange av studiene ble undervist på engelsk, og at veldig mange av kollegaene mine snakket engelsk. Og da kom jeg her, og det ble liksom en plutselig opplevelse for meg. Nå skal jeg plutselig begynne å undervise på engelsk. Og det ble en stor utfordring. Det var en så stor utfordring at jeg rett og slett ikke tok den utfordringen. Jeg ville undervise på norsk. Men da fikk vi et problem. Mange av studentene mine kunne jo ikke norsk. Så hva skulle vi gjøre da? Skulle vi kaste de ut av studien og ikke tilby dette studietilbudet, bare fordi ikke jeg hadde lyst til å undervise på engelsk? Språkbarrieren har jo i alle år vært et hinder for kommunikasjon. I første Mosebok i Bibelen så beskrives historien som at menneskene skulle bygge et tårn helt inn i himmelen, Babels tårn, og det ville ikke Gud ha noe av, så som straff så ga de menneskeligheten forskjellige språk, slik at de skulle ha vanskelighet for å samarbeide og kunne undervise hverandre. I min favorittroman, Hitchhiker's Guide to the Galaxy, så finner man en løsning på språkproblemet. Man tar en gul fisk, som man kaller for babelfish, og putter den inn i øret. Og da oversetter den da automatisk alle språk i galaksen, slik at du forstår hva som blir sagt. Dette er jo en science fiction-bok. Men kan man få til dette i virkeligheten? Ja, vi fant teknologiske løsninger på dette. Jeg møtte studenten Homan Jung. Han var PhD-student på Høgskolen i Molde, men tok universitetspedagogikk på Universitetet i Bergen. Og han kunne ikke så veldig godt norsk ennå. Så hva skulle vi gjøre? Jeg ville undervise på norsk, og Homan Jung forsto ikke det så godt. Da ble løsningen vår at vi tok i bruk teknologi. Det aller første vi gjorde, det var at jeg begynte å bruke PowerPoint med oversettelse. For hvis du går inn i PowerPoint på lysbildefremvisning, og så går du helt bort til høyre, og så velger du innstillinger for undertekster. Der snakket jeg norsk, men jeg valgte at språket som det skulle være undertekster med, det var engelsk. Og så satte jeg i gang. Når jeg så satte i gang PowerPointen, så trykket jeg her nede til høyre, som du ser musbildet mi her nå, og så trykket jeg her. Og det som skjedde da, var at mens jeg snakket, så ble teksten oversatt til engelsk. Det som ble viktig for meg, var hele tiden å ha på tekstingen, uansett om jeg gikk ut og inn av PowerPoint. Og i og med at jeg alltid bruker to skjermer, så gjorde jeg det på denne måten. Hvis jeg skulle ha inn et annet program, eller en webside, så dro jeg det inn i skjermen, mens PowerPoint fremdeles fikk lov til å tekste teksten under. Senere begynte vi å bruke PowerPoint Live. Her kunne man gå inn hvis man var i online-versjonen av PowerPoint, gå inn på lysbildefremvisning og trykke på knappen «Presentere direkte». Det som skjedde da, det er at du får opp på skjermen en QR-kode eller en internettlenke som du kan gi ut til studenten. Det som skjer når studenten går inn på disse adressene, er at de får opp direkte teksting som du ser på skjermen her nå. Men det som var mest spennende i dette caset, det var at hvis du går ned til venstre der det står norsk, trykker der, og så velger du et annet språk, for eksempel engelsk, så er det ikke lenger sånn at det er jeg som bestemmer hvilket språk undervisningen skal oversettes til. Da blir det sånn at automatisk så oversettes undervisningen til det språket som min student trenger for å forstå undervisningen.
Så mens jeg velger om jeg skal ha på teksten eller ikke teksten i den originale vinduet der jeg viser min PowerPoint, så kan studenten på sin egen skjerm følge direkte oversettelse av undervisningen til sitt valgte språk. Personlig så må jeg jo si at jeg ofte velger å ta bort tekstinga noe mer, fordi jeg tenker at det kan være distraherende for de som ikke trenger tekstinga. Men nå er det jo sånn at på egen skjerm så har fremdeles studenten tilgjengelig alt jeg sier i sanntid. En annen måte å gjøre det på er å bruke Translator-appen til Microsoft og fortelle studenten at han skal ta med seg koden inn i OneNote, og der kan den få transkribert hele forelesningen til hvilket som helst språk. Det viser jeg mer av i denne videoen. Men det som er veldig viktig for å få denne teknologien til å virke, det er at læreren har en god mikrofon. Mens jeg sitter her og nå, så har jeg en såkalt Blue Yeti-mikrofon, som er veldig bra når jeg sitter stille. Men skulle jeg bevege meg rundt i klasserommet, så anbefaler jeg en myggmikrofon som du kobler til USB-kontakten inn i din datamaskin, slik at du får god lyd, også når du bøyer deg bort fra mikrofonen. Den neste utfordringen vi møtte, det var jo at all pensumlitteraturen, den var på norsk. Og den lå i Canvas. Så det vi fant ut av, det er at vi brukte en oversettelsefunksjon i en nettleser. Enkelt å gjøre i Edge fra Microsoft, da bare går man inn på siden, og så høyreklikker man på teksten, og så kan man velge oversett til engelsk. Og engelsk sto der fordi at det er det siste språket jeg hadde oversatt til. Og som du ser på skjermen nå, så er hele denne siden, den er nå oversatt til engelsk. Det Homanion valgte å gjøre, det var at han la til en liten add-on som heter Google Oversetter i Google Chrome. Og ved å gjøre dette så kunne han gå inn på siden, og så kunne man høyreklikke på teksten, og så kunne man velge oversett til engelsk. Ja, hva er noe forskjellen, sier du, i forhold til Edge? Jo, hvis han gikk opp til høyre her og trykket på disse tre prikkene, så kunne han velge at alltid når det kom opp norsk tekst, så ville det bli oversatt automatisk til engelsk. Dette er selvfølgelig maskinoversettelse, men jeg vil påstå at den fungerer ganske så bra. Spesielt hvis du tenker på at alternativet var at studenten ikke kunne deltatt på kurset. Hadde Homanion vært student hos meg på Høgskolen Østfold, så kunne den bruke engasjerende leser fra Microsoft som vi har bygd inn i Canvas. Og for å bruke den går man opp og trykker på knappen Oppleser. Da kommer vi inn i engasjerende leser. Dette er utgangspunkt en tjeneste der du kan få lest opp teksten. 2, 4, 1 stemmestyrt skriving. Men det er jo ikke det vi skal bruke den til nå. Vi går bort her på denne boka. Så velger vi å oversette dette til et annet språk. Vi velger engelsk. Og så klikker jeg her for at det skal gjelde hele dokumentet. Og nå blir hele dokumentet oversatt til engelsk, og nedover her så kan vi nå lese teksten oversatt til engelsk. Men vi har også muligheten til å trykke play her for å få det opplest på engelsk. 2.4.1 voice typing. Denne tjenesten er gratis å implementere i Canvas, så det håper vi flere vil gjøre. Den siste utfordringen vi møtte, det er at i mine kurs er det veldig mye videoer. Man studerer veldig mye fra video, og de er på norsk. Så hva gjør vi? Jo, heldigvis så hadde jeg lagt alle mine videoer på YouTube, og jeg hadde tekstet de, slik som forskriften sier at vi skal gjøre. Så når man går inn på filmen, og nå skal jeg velge å gå inn på YouTube i stedet, da går jeg over til filmen og ser på YouTube, så har jeg, for å vise det, jeg har på teksting. Så når jeg spiller av video, diktering i Microsoft Word, så har jeg en teksting på norsk. Men det hjelper jo ikke Homanion. Men det han gjorde, det var at han gikk inn på dette tannhjulet, og så velgte han teksting på norsk, trykket på den, og så valgte den oversett automatisk, gikk ned og valgte engelsk,
Og når han så på filmene, så var det sånn at nå du finner teksten på engelsk. Borte til høyre i, på verktøylinja hjem. Og du går bort til høyre, så trykker du pil nedover. Og på den måten klarte han å få med seg budskapet i videoene. Min institusjon har Panopto, og det en veldig bra tjeneste, men problemet at den videotjenesten har ikke samme mulighet for automatisk oversetting til andre språk. Skulle jeg gjort dette i Panopto, ville det vært mye mer arbeid, for her måtte jeg da lage forskjellige tekstfiler, noe som ville tatt veldig lang tid, og i praksis gjort at det sannsynligvis aldri ville blitt gjort. Jeg må også fortelle at jeg har brukt mye tid med å snakke med utenlandsstudentene mine som bare hører og snakker engelsk etter kursene mine. Og en generell oppfattelse at når de tenker på at alternativet var å ikke kunne ta kurset, så synes de dette har vært en grei løsning som har fungert slik at de kan studere faget. Og det var altså ved hjelp av direkte oversetting i PowerPoint, ved bruk av oversettelseverktøy av websider, og fordi vi publiserte videoene på YouTube slik at det gikk an å få til automatisk oversettelse av undertekstene. Forhåpentligvis et eksempel til etterfølgelse også for andre i forhold til tilgjengeliggjøre undervisning og universell utforming.